Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. Jeg fikk et ønske på Discord om å prøve meg på Movie Star Planet. Det har jeg tenkt å prøve i dag, så jeg egentlig veldig spent. Jeg har skjønt at det her det store kidsa driver med. Jeg aner ikke hva det her så jeg er spent på hva det her. Vi bor i Norge. Ok, da skiftet vi side. Ok, hvorfor må jeg gå gjennom det her en til? Ja, men da prøver vi en til. Jeg har ikke noen sånne brukere her, så hvordan får jeg da laget meg en brukerspill nå, kanskje? Start med å velge en gutt eller jente. Vi tar jente, vi. Dette var litt sånn treig side, kjenner jeg. I like this one. Kanskje skifte farge. Det var mye forskjellige farger her. Purple! Vi tar den, og så velger vi da topp. Den der var jo kul. Kanskje håret glir litt for mye inn, så kanskje vi skal ta oss og prøve å bytte farget der. Eller så kunne vi bytte... Herregud, den her var treig den siden. Vi kunne ha byttet fargen på... No! Nei. Vi tar den, og så bytter vi hele fargen på håret. Vi tar den, den der var kul. Så må vi velge en underdel. Dette var et kult antrekk. Ok, da trykker vi på ferdig. Brukernavn, tar vi da Cassie, jeg får sikkert ikke lov til å bruke den. Navnet allerede bruk. S-Cassie da, det funket. Jesus Christ, det skvatter. Hei Cassie, velkommen til Movie Star Planet. Wow, du ser fantastisk ut. Jeg har med noen fantastiske gaver til deg. Jesus Christ, det var høy lyd. Ok, hva det her? Få denne gaven i morgen, ja, ok. Hvorfor tar du med den nå da? Ok, da skal vi da tydeligvis dit. Greit, Pixie Star. Shut up. Oh my god, den siden her treig. Er det mulig? Ja, greit, vi kan bli venner. Mine venner og jeg har gjemt gaver over hele Movie Star Planet. Se om du kan finne 10 av dem, ok. 1, 2... 3, 4, hvor er det 6 andre? Noe sånt her, hvor er de andre? Må jeg liksom gå innom ting for å finne dem? Ja, da stikker vi på shopping først. Jeg har 265 sånne mynter, og det har gått masse penger for å kjøpe noen som helst der, så jeg tror ikke vi skal gjøre noe med den nå. Oh my god, den siden her så tregg. Prøv oss på utkledning her. Shit, hva skal vi gjøre her nå? Jeg fant runden, men jeg vet ikke. Hva jeg skal gjøre? Kle deg ut som en godt. Det er jo ikke noe av det her som er godt, da. Gud, Imala, hva er det her for noe? Jeg eier det spillet her, altså. Oi, shit, nå er det jeg som skal være dommer. Oi, men hva er det de liksom skal kle seg ut som nå? Får jeg vite det? Ditt favorittband. Vi tar den her. Begge to er like greie. Yeah, jeg vant den runden her også. Kle deg ut som romantikk. Ja, men det ser da greit ut, det der. Hadde ikke noe mer tid uansett. Jeg lurer på hva som skjer når den... Wow, herregud! Kle deg ut som The Simpsons. Altså, hallo! Jeg har jo ikke noe... Hva er det her for noe? Jeg har jo ikke noe Simpsons klær her. Nei, vet du hva, det gidder jeg ikke mer. Det er et tomt spill. Crazy Cards, hva er det for noe? Mest høylytt. Donald Trump. Mest uhyggelig. En kokosnøtt, luft og lekser. Definitivt lekser. Mest svagt. Rasende. What? Er det noe? Mest drømmende. En ung hest. Altså, det her var det mest random spillet ever. Yeah, jeg vant! Mest merkelig. En dag hadde man smultring. Mest minneverdig, Donald Duck. Nå er det snart så vi kommer til topps her. Jeg håper vi får det til nå. Mest pinlig. Skal vi bare gjøre sånn her og bare velge noe random? Tok jeg noe? Hit skulle jeg til løs. Mest deilig. En sovende katt. Ingenting er mer herlig enn det. Yes, jeg vant! Kommer vi opp til nivå 3? Hva er det her for noe liksom? Er det noe sånn bleie? Ok, nivå 4 også. Ja, kan jeg få lov til å kreve det her nå? Jeg må velge... Jeg må velge hvem av dem jeg vil ha. Shit. Mest smakfull elefanter. Jeg vet ikke hva som stod der. Jeg så tiden var på vei til å gå ut. En klemmende bjørn er mest gotisk. Nå har du spist sokka dine, eller? Hele spillet her er så random. Ja, nå prøver vi noe nytt nå her. Vi prøver oss på quiz. Hvem dater ikke andre skuespillere? Hvem vet sånn her? Kirsten Dunst? Jeg hadde faktisk riktig. Superman er best kjent som mannen av Stål-jern. Stål-jern. Jeg ble hvite der. Stål. Ta stål. Det er sikkert feil. Det er sikkert jern.
Åh, ja, det var mye spørsmål her som jeg ser på meg at målgruppa egentlig ikke vet. Hvilken sport Lance Armstrong kjent for? Han har vel sykling. Åh, nå klarer vi å vinne her. Nice! Der en gave, og der en gave, og der en gave. Hvor mange vi på nå egentlig? Vi mangler én gave her. Der siste gaven. Woho! Sjekk ut YouTube på MSP. What is this? Det der sånn jeg føler meg nå. Kle seg ut så morsomt. Du, la oss gå og leke noen new stars. Åh, må jeg innom her igjen? Kle deg ut som eventyr. Så mest eventyr ut. Nei, det her gidder jeg ikke mer, altså. Men jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Nå har jeg fått testet ut MSP og sett hva det er. Jeg synes nok kanskje at lydene var litt sånn brå og sånn. Du skvetter litt, og i tillegg så var det litt sånn småtreit, men samtidig så kjenner jeg at jeg ble litt interessert i å prøve å fortsette videre her. Så legg gjerne igjen en tommel opp hvis du liker den videoen her. Legg gjerne igjen en kommentar under her hvis du også på MSP. Hva gjør du der? Men da vil jeg ønske å få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!